I oppgave B så skal vi regne ut noen likheter, altså ligninger her, hvor vi da skal omgjøre å finne disse x-verdiene som oppfyller disse ligningene her. Så det vi må gjøre å sette inn for f av x inn i disse uttrykkene her. Og legg merke til at her står det minus x, så da må vi sette inn minus x for x her. Denne likheten her sier egentlig at grafen er symmetrisk, så hvilke punkter er symmetrisk rundt y-aksen. Så innsatt. F av x, det er jo x i tredje, minus 1. Og den skal være lik f av x, men det er minus x. Så det blir da minus x oppi til tredje, minus 1. Ok. Da får vi x i tredje minus 1 er lik. Og legg merke til at dette blir minus x i tredje. Minus 1. Minus 1 kan strykes mot minus 1. Så vi sitter igjen med at x i tredje er lik minus x i tredje. Sett den 1 over, så får vi da 2 x i tredje skal være lik 0. Og den eneste verdien som oppfyller den ligningen her, det er x lik 0. Så det eneste punktet x som oppfyller symmetri her er 0. Det vil si at det er kun det punktet 0 minus 1 da, som er symmetrisk. Skal vi se på oppgave B. Nå skal vi da sette inn det som står her, inn i x i tredje, og det samme der. Så da får vi innsatt. Så får vi x pluss 1 da, opphøyd i tredje. Så vi setter inn her for x i tredje, x pluss 1 i stedet for. Er lik f av x, som er da x i tredje, pluss 1. Nå må vi da regne ut dette uttrykket her. Så da kan vi da bruke litt, sier vi bruker litt kladd her. X pluss 1 i tredje er det jo samme som x pluss 1 ganger x pluss 1 i annen. Her kan vi da bruke første kvadratsetning. X pluss 1. Så blir det x i annen pluss 2x pluss 1. Nå kan vi bruke pilmetoden og gange de der inn med de enkelte ledda. Da får vi her x ganger x i annen, det er x i tredje. X pluss 2x er 2x i annen. X pluss gange 1, det er da x. X, da er det her. 1 gange x i annen, det blir x i annen. 1 gange 2x, det blir 2x. Så blir 1 gange 1, 1. Dette her er lik. X i tredje pluss 3x i annen. Pluss 3x pluss 1. Fordi x pluss 2x er 3x. Så da kan vi sette inn dette uttrykket her innenfor x pluss 1 i tredje. Da får vi x i tredje pluss 3x i annen pluss 3x pluss 1. Skal da være lik x i tredje pluss 1. Og her ser vi at vi kan stryke noe. Vi kan stryke den med den og den med den. Da sitter vi igjen med de to leddene der. Så da sitter vi igjen med 3, x i annen pluss 3x er lik 0. Her kan vi da faktorisere, finne faktoriseringen. Da finner vi 3x, 3x, da blir det x her, og så blir det 1 der, pluss 1 der. Det skal være 0. Så enten deler den faktoren 0, eller så er den faktoren 0. Så her er da x er lik 0, det er den, eller x er lik minus 1.
Igjen så skal vi da sette inn for f av x de uttrykkene vi har inni her. Så da får vi da innsatt. x i x i tredje, da får vi 2x opphøyd i tredje, pluss 1. Skal det være lik 2, og så skal vi da gange hele f av x, så da må vi ta parentes. X i tredje, pluss 1. Sånn. 2x opphøyd i tredje, det er det samme som 8x i tredje. Pluss 1 er lik 2x i tredje. 2 ganger 1 pluss 2. Nå flytter vi den over dit, og den over dit. Da får vi 8x i tredje pluss minus 2x i tredje. Er lik 2 minus 1. 8x i tredje minus 2x i tredje, det er 6x i tredje. Og dette skal være lik 1. Deler på 6 her, så får vi x i tredje er lik 1 delt på 6. Nå tar jeg da tredje kvadratrota her, som en transform, så får jeg at x er da lik tredje kvadratrota av 1 sjettedel. Men det er jo samme som å ta tredje kvadratrota av teller og nevner, men teller er 1, så da får vi 1 tredje kvadratrota av 6, som er svaret.